Hva er det som har vært artigst med å være på høyt og lavt i dag? Jeg synes det var ganske gøy å ta zipline, og så var det ganske gøy med de hindrene og sånn. Mm. Jeg synes også det var ganske gøy med hindrene, og så var den ziplinen som jeg koblet borte der, det var litt sånn småvanskelig. Litt skummelt? Ja. Dere har jo sikkert gjort masse hinder i dag. Har det vært noe som har vært litt skummelt og litt ekkelt? Ja, jeg synes på den mørkeblå løypa, så var det sånn, der man skal gå over sånn litt kryss. Som her med dinge, det synes jeg var veldig skummelt. Fordi det var sånn at han ville hjelpe meg, og så fikk jeg jo noe. Jeg fattet noe til hjelpen, så jeg fikk tak i neste kryss da. Mm. Det var jo litt gøy når jeg klarte da. Det var det, ja, bra. Har det ikke vært gøy å få utfordre dere selv? Ja. Det er bra. Nora, hva er det beste med å jobbe på høyt og lavt? Det at det er så masse hyggelige folk i parken, og alle, det er så artig å se alle utfordre seg på løyper på sitt nivå. Hva som er det artigste med å være på høyt og lavt da? Å hoppe i rødløypa.